Det er den sorte dame. Åja, hvem er den sorte dame da? Det er skipet til kapten Sabeltann. Ok. Så begynner bølgene å bli større. Så du da at det blir kjempegalt hvis du mantler for mye? Ser du hvor høye bølger blir? Ja vel. Du, Mikael, du må si ha det nå inn i filmen her. Hæ? Du må si ha det nå hvis jeg skru av. Ha det. Hva heter du? Mikael. Hva heter du ditt navn? Sørensund. Hvor mange år er du? 4. Hvor mange år fyller du? 5. Hva tid fyller du 5 år? Helt til det blir vår. Ja, på hva slags dag? Hæ? Du må si hva slags dag. Godt. April. Nummer? 16. Ja, du er flink. Og ha det! Ha det! Du må si ha det, Mikael. Ha det på badet. Nei, du må si ha det, Mikael. Ha det på badet, Mikael. Husker du når mamma sa det når du var liten? Hver dag. Når mamma hadde lagt deg ha det på badet, og så lå du. Husker du det? Ja. Nå kan man si ha det på badet, for nå sitter du på badet. Ha det på badet.